Hei, mitt navn Espen Edvardsen. Jeg leder for den norske satsningen på andelsmarkedet her i Norge. Jokersystemet en ny aktør. Som dere sikkert har sett, så har vi kommet med en webversjon. Et unikt verktøy for du som elsker å spille på hest. Jokersystemet i min verden det beste reduseringsverktøyet vi har tilgjengelig per nå. Det ikke bare jeg som benytter meg av jokersystemet, det mange andre kunder og andre som benytter seg av jokersystemet daglig. Jeg har med meg et fantastisk sterkt team i ryggen som daglig benytter seg av jokersystemet for å hjelpe kunder og andre folk som ønsker å spille på hest. Mitt ønske at du som følger jokersystemet tar del, prøver reduseringsverktøyet vi har tilgjengelig her på jokersystemet.no. Klikk deg inn, prøv ABCD-funksjonen som en prøveversjon, det gratis. Men om du elsker dette og har lyst til å prøve våre unike andre verktøy under jokersystemet som utganger, poeng, faktor, multilekker, etc., så det bare å betale 99 kroner i måneden eller 999 kroner for et helt år. Gjør som meg og mine andre eksperter i jokersystemet, benytt deg av jokersystemet.